velkommen til advent i Britt Arnhilds verden, 23. desember og lillejulaften. Nå er ventetiden snart slutt. I morgen er det julaften, og i morgen klokka 5 så ringes jula inn. Jeg regner med det mange av dere som skal i kirka i morgen. Vi bruker faktisk ikke å gå i kirka på julaften. Vi gjør det på første juledag. Så det har blitt våres tradisjon. Jeg husker når jeg jobbet som diakon, da var jeg gjerne med på 3 gudstjenester på julaften. Så brukte jeg jobbet i Tiller menighet de siste årene som diakon. Og så brukte Terje ungene og kom enten på den første eller på den andre gudstjenesten. Og så dro de hjem og så laget Terje maten. Så når jeg var ferdig med den siste gudstjenesten klokka 5, så kunne jeg gå rett hjem til julemiddagen. Men så har det blitt sånn at av en eller annen grunn så går vi ikke i kirka på julaften. Vi har vår stund med juleevangeliet og sånn hjemme. Og så går vi første juledag. Og gjerne flere ganger senere i jula også. Men lille julaften, det er jo en dag med masse tradisjoner det også. Vi skal pynte juletre i dag. Og vi bruker bestandig å ha lutefisk på kvelden. Altså vi pynter juletreet kanskje litt tidlig ettermiddag, og så har vi gjort huset mer eller mindre ferdig allerede. Så når lillejulaftenskvelden kommer, da koser vi oss med lutefisk. Som regel så har vi invitert venner, forskjellige venner, og faktisk fra forskjellige land nå. Det har vært ganske mange forskjellige, det har vært italienere her, det har vært amerikanere, altså fra USA, det har vært fra Australia, fra New Zealand og masse fra Norge. Og så har vi hatt, i tillegg til lutefisken, så har vi kanskje hatt et lite juleverksted, eller å sunge litt julesanger, eller et eller annet sånt. I år blir det bare meg og Terje, og det er litt godt det å kjenne. Det blir travelt videre utover jula med masse familie og venner. Så akkurat i dag så skal vi være alene, men Martha kommer og skal hjelpe oss å pynte juletreet før hun drar videre til storesøstra si og skal være sammen med dem i kveld. Litt mer om julekrybba i dag. Dere skal få se en film hvor jeg har vært rundt i stua. Jeg satt opp mange av julekrybbene mine i går. Vaska først, tørka støv, rydda. Satt opp julekrybba i går, hadde en sånn skikkelig kosedag. Bittelille julaften. Jeg lurer om det skal bli tradisjonen min for den dagen, å sette opp julekrybba. Jeg har jo så mange etter hvert at, altså det er et sted rundt 150 og 200, tror jeg. Jeg har ikke fått å telle, men da er jeg i gang med den prosessen. Men samtidig som jeg teller dem, så lager jeg et lite blogginnlegg på en egen blogg som jeg har for julekrybben. Og det stoppet seg litt i fjor ut på vinteren. Jeg tror jeg kom til over 100 i hvert fall. Og så har ikke jeg fått blogget om noe flere, men det skal bli etter hvert. Skal fortsette nå ute i januar når jeg rydder vekk julekrybben. Men jeg satt opp en, jeg tror det var en 60 stykker i går, og så filmet jeg, så den filmen skal dere få se. Og så fikk jeg en veldig spennende e-post, skal jeg si det sånn, fra en god venn av meg. Han hadde funnet en artikkel i Klassekampen, som var skrevet av Gyrid Gunnes, som er prest og professor, forsker ved Universitetet i Tromsø, tror jeg. Litt usikker. Jeg har møtt Gyrid i flere sammenhenger, jobbsammenheng. Og vi deler noen meninger, og så er det en del ting vi ikke deler. Og så får han meg samtidig til å tenke på en del ting som er helt nytt for meg. Denne artikkelen, den heter Skjeve julekrybber, tror jeg det var. Vi prøvde å printe den ut i går, men vi fikk det ikke til. Fikk ikke til å ta den rett ut fra Klassekampen, og så når vi kanskje endelig fikk det til, så var det tomt for blekk, og så har Terje, han skal dra og gå og kjøpe litt mer blekk og sånn. Men den ligger på Klassekampen, og det er av Gyrid Gunnes, Skjeve julekrybber. Hun reflekterer litt rundt hvordan historie er det vi, kirka og den vestlige kulturen kanskje, litt mer enn det også, fortelle om familien og ulike familierelasjoner. Juleevangeliet har jo veldig kjernefamilien med mor og far og et lite barn.
Selv om historien forteller at Maria ble gravid på underfundig vis, skal vi si det sånn, med englebesøk, som fortalte at hun skulle bli med barn, og Josef, som da antagelig, kanskje ikke, ifølge historien, ikke er den kjødelige faren, men som på en måte tar på seg farskapet. Altså når det skal skrives manntall, så tar han jo med seg Maria når han drar opp til Betlehem for å skrive seg inn i manntallet. Men så reflekterer Gyrid litt rundt det her, altså den fortellingen vi da gir samfunnet om familierelasjoner, det er jo kun kjernefamilien. Hva med enslige mødre? Kanskje var Maria enslig mor? Altså vi hører lite om Josef videre. I påska hører vi ingenting om Josef. Vi hører om Josef når Jesus 12 år og ble igjen i tempelet, og de dro og lette etter den. Da er Josef med i fortellingen, men ellers hører vi lite om henne. Hva med foreldre av samme kjønn? Hva med barnløse? Og så har han en god del tanker rundt det der. Første gangen jeg leste artikkelen i går, så stusset jeg litt, så tenkte jeg, oi, det der er ikke meg. Jeg er konservativ og gammeldags. Veldig konservativ kristen er jeg kanskje ikke, men allikevel, det der ble veldig rart, synes jeg. Men så leste jeg den flere ganger, og så tenker jeg, her er det mye spennende tanker, altså. Hvordan fortelling er det vi forteller? Og jeg er jo veldig opptatt av de ulike julekrybbene, det har jeg snakket om tidligere, som er satt inn i ulike settinger. Altså når du har en krybbe fra Afrika, så er figurene mørke huden. På filmen dere så i går fra Årstad, så er det en samisk julekrybbe, hvor figurene har på seg kofta, kopta. Jeg har flere julekrybber fra Sør- og Mellom-Amerika, hvor du ser tydelig at de er indianere. Jeg har fra India, jeg har fra Nepal, jeg har fra en hel masse land. Jeg har en spennende fra Hongkong, og der er de veldig tydelige kinesere av figurene. Og hva er annerledes med det enn å sette fortellingen om Jesus inn i en gåsøgne kjernefamilie, ikke kjernefamiliesetting? Her var det ganske mye spennende. Altså, hun gikk litt videre, eller hun snakket litt videre i artikkelen. Jeg har ikke lest den veldig grundig, det skal jeg gjøre etter hvert, og så skal jeg bruke jula på å tenke litt mer på det her. Men hun snakket blant annet om den julekrybba vi har sett på i Palestina nå, i forbindelse med krigen, hvor man har lagt krybba i ruinene. Så hun, altså Gyrid laget mye krybba selv for å illustrere poengene sine, så hun hadde laget en sånn krybbe hun også. Men hva med Israel og alle jødene, alle fra Israel som er i fangenskap av Hamas og som ble drept den 7. oktober, var det det? Så hun laget en krybbe for å illustrere det også. Altså vi kan på en måte, det som er poenget, tenker jeg, det er jo å trekke historien om da Gud ble menneske og kom til jorda inn i alle settinger. Og da gjør det evangeliet enda større, tenker jeg. Les artikkelen, jeg anbefaler deg. Jeg skal se om jeg får lagt inn lenke til en under her. Det er en spennende artikkel som helt sikkert mange vil reagere negativt på. Noen vil reagere med undring, noen vil reagere positivt, og noen vil tenke at nei, det er bare dumt. Men les den, og gjør det opp til egen mening. Før dere får se filmen fra julekrybben, noen av julekrybbene mine, så sitter jeg her med 5 ulike krybber foran meg, som jeg har lyst til å vise dere, og si litt om. For det første så er det den aller nyeste jeg har. Det glinser litt fordi at den er pakket inn i plastikk, og så har jeg jo det der studiolyset foran meg. Men det er altså, den er til å henge på juletreet. Og den kom i posten fra Brit Vie, sammen med julekortet fra hun. Så det er min aller, aller nyeste krybbe. Tusen takk, Brit. Satt veldig stor pris på det. Så har jeg, det er altså mange jeg har som jeg vil kalle min morsomste, men kanskje, nei, jeg vil ikke sette noen sånn gradering på den, men en litt annerledes krybbe.
Det rett og slett pepperkakeformet. Dem kjøpte jeg i London en gang, husker jeg. Jeg og Martha var i London før jul for mange år siden. Og da fant jeg den her på en sånn à la Nille-butikk. Så her kan du lage stallen. Og så har du Maria. Og så har du alle de ulike figurerne oppi her. Der er vel... Det blir Josef, vil jeg tro. Du har en stjerne, og du har noe dyr. Vi har laget den ett år. Da var det godeste Martha som... bestandig har vært veldig hent. Det var hun som rett og slett laget den. Og vi satt den opp på kjøkkenet, husker jeg, det mange år siden. Men den ble litt myk i løpet av jula, så den datt litt sammen. Men det er veldig morsomt å ha den, da. Pepperkake-julekrybbe. I hvert fall formen. Så har jeg en som også Martha har laget for veldig mange år siden, da hun var... kanskje en 10-12 år, så drev jeg en del med Tova Ull, eller en 12-13 kanskje. Så hun, Tova, dem fant jeg tilfeldigvis her i høst, når jeg drev og rydda i hobbysaker, for dem var bare blitt lagt vekk. Men hun var da Tova, eller Felta, er det vel egentlig, for å bruke nål da. Farga garn og nål. Så her er Maria, med en liten dust bak i nakken. Jesus og Josef. Og så laget to figurer til. Det er vel gjeterne det kanskje da. En kone og en jente, tror jeg. I hvert fall langt hår. Så de fire figurene skal få komme frem opp på her i atelieret mitt. Jeg har ikke kommet så langt at jeg har fått rydda til jul enda her. Fordi at det er så rotet at noen er helt på å spille inn alle episoderne. Men jeg skal nok lage en julekrybbelandsby opp her også. Så er du i nærheten i romhjula, så er det bare å komme innom. Og så blir det stående til et stykke ut i januar, fordi at vi er bortreist de to første ukene i januar. Så jeg regner nok med at det tar noen dager etter at vi kommer hjem også, før vi rydder det bort. Så har jeg den aller minste julekrybba. Den kjøpte jeg i Årstad for 2 år siden. Pakket en sånn, så du kan ha den i håndveska di. Jeg tror jeg skal ta den med til Tenerife og sette den på et bord på stua der. Med en bittelitt av julekrybbe med Josef og Maria og babyen, Jesus. Og den siste jeg skal vise dere, den tror jeg også, hvis jeg husker riktig, så har jeg kjøpt den på julemarkedet i London. Ellers har jeg kjøpt den i Berlin, jeg er litt usikker. Her er det en engel som går rundt, altså en spilledåse rett og slett. Det var 5 litt annerledes julekrybber som ikke er med på filmen. Da blir det film med mors musikk, og så blir det selvfølgelig Ariel og den evige sangen, nest siste kapittel. Og i morgen blir siste episode av Advent i Britt Arnhilds verdens adventskalender, skal vi si det sånn. Vi ses i morgen da. Ha det bra! Thank you.
Riel og den evige sangen, 23. kapittel. Riel og Ariel hadde fløyet rundt en god stund. Det var så mye spennende å se på. Rett som det var, måtte de ned og hjelpe menneskene med noe, men for det meste så fløy de bare omkring og kikket. Det hadde vært en varm, solfylt dag, og det var en god stund siden de hadde sett noe til stjernen, men nå falt skumringen på igjen, og de så Betlehemstjernen, den største av alle. Riel og Ariel var slitne nå, og hadde satt seg ned på taket av en gammel stall som lå i utkanten av byen. Den jevne strømmen med mennesker på vei inn til byen hadde avtatt, så nå var det lenge mellom hver gang noen kom gående. Små bål begynte å dukke opp ute på slettene. Det var gjeterne som ville ha lys og varme gjennom natten. «Tenk at vi har funnet Betlehemstjernen!» Riel kikket opp på den store stjerna som nå sto nesten rett over dem og skinte så klart. «Jeg lurer på hva vi egentlig skal gjøre nå. Den har forresten sluttet å bevege seg. Ser du det, Ariel? Det ser nesten ut som om den skinner rett ned på oss og på stallen vi sitter på. Vent litt, jeg lurer på.» Riel flakset med vingene, fløy ned fra taket og kikket inn i stallen. «Ariel, kom og se! Det er en okse her inne!» Men Ariel hadde fløyet opp. Riel kunne se at han var på vei mot et lite følge som sakte kom gående ut fra byen. En mann gikk og leide på et esel. Oppe på ryggen satt en kvinne som virket så sliten.